Nordpol er den nordiske kraftbørsen. Det er en markedsplass hvor strømprodusenter selger strøm, og hvor strømleverandører, som for eksempel Fortum, kjøper strøm på vegne av kundene sine. Produsentene rapporterer mengden strøm de er i stand til å forsyne til hvilken pris per time, mens strømleverandørene angir forventet forbruk per time. Hver dag selges neste dags kraftproduksjon på denne markedsplassen, og prisen blir satt der tilbud og etterspørsel møtes i hver prissone. Dette kalles spotpris, og spotprisen er lik for alle forbrukere i samme prissone. Vil du vite mer om strømpriser og hvordan du kan effektivisere strømforbruket? Les mer på fortum.no.